Vi trenger veldig gode realfagslærere, fordi verden den står overfor veldig mange utfordringer, og realisten er veldig viktig for å kunne løse de. Og da trenger man gode og dyktige realfagslærere for å inspirere elever til å velge realfag både på videregående, men også til senere utdanning. Jeg har alltid vært veldig interessert i realfag, spesielt kjemi og matte. Og så hadde jeg lyst til å kombinere det med å jobbe med mennesker. Og da er det en fin kombinasjon med å være lærer i realfag. Det er veldig gøy å studere på UiO. Lektorprogrammet er bygd opp fint med mange spennende fag, og hvor vi har mange dyktige forelesere. Og vi får veldig hands-on erfaring på laboratoriet, hvor vi gjør eksperimenter og forsøk, hvor vi da ser at teorien stemmer i praksis. Jeg føler meg veldig trygg på å få jobb etter studiene. Samfunnet trenger dyktige realfagslærere, og en kombinasjon i realfag er veldig attraktivt på arbeidsmarkedet. Vi realfagslektorer har vår egen liten sånn krok på realfagsbiblioteket som heter Lektorkroken. Der man kan sitte og bli kjent på tvers av kull og være sosiale og også lese litt.